And the winner is... it's our good friend, Donkey Boy! Oh, yes. Med kveldens tredje spillemann I bagasjen kan vi trygt si at Donkey Boy fra Drammen årets store norske pop-fenomen. Nå står resten av verden for døren. Ja. Rybak, unnskyld. Det her var den vi trodde vi absolutt ikke kom til å ta. Vi har takket Espen og Simen fra studio, og vil gjerne takke også Simone for hennes bidrag på den låta her, og Linnea. Og så gjør vi en litt annerledes takketale hvis dere med på den her. Jeg regner med alle har hørt Old MacDonald. Tusen takk!